Jeg har alltid vært en sunn glad jente, og jeg har alltid hatt det bra. Men bak min lille fasade har det også skjult seg en liten sorg. Og det er sorgen å aldri se ut som jeg har ønsket, eller som det har vært forventet av meg. Jeg drømte om å være høy, tynn og blond. Men fra det idealet var jeg et godt stykke unna, for å si det sånn. Jeg kunne ønske jeg ble fortalt når jeg var yngre, at det var ok å være større, at det var ok å ha litt mage, armer og lår, og at det viktigste var ikke hvordan man så ut, men at man trente og spiste sunt. Jeg kunne ønske at sunnhet ble fremmet som noe attraktivt og sexy, ikke målt i hvor tynn og lett man var. Jeg har sultet meg, jeg har operert meg, jeg har trent meg, jeg har grått, jeg har skeit ut, jeg har gått på utallige dietter. Ja, man kan godt si at jeg har prøvd alt sammen, og jeg vet også hva det vil si å lide for skjønnheten. Men i dag er jeg 24 år og vet bedre. Jeg vet at skjønnhet først og fremst kommer innifra, men at den også kommer i forskjellige størrelser og fasonger. Vi må fremme hverandre, vi må heie frem alle kropper, små som store. Vi trenger mangfold.